Jo, Alex, det er noe vi lurer på, for at Morten og jeg, vi liker jo le av damer, ikke sant? Men så er det akkurat som du blir litt sånn puslete med oss av og til. Det er nesten så de ikke skjønner at det er de vi ler av. De fleste damer har de tungt for, ikke sant? Så du må trykke det skikkelig inn. Litt sånn. Gir dem et skikkelig audiovisuelt sjokk. Ok. Men hva slags type damer er det som egner seg best å le av? Alle. Alle damer har noe dustete ved seg. Det er egentlig bare å se det. Skal jeg gi dere et kurs? Ja, takk. Ok, kom her. Sjekk hun der, da. Lite døft å sitte og flashe puppa med de speilegga. Hvor mange unger har du trekket ut, da? 7-8. Det syns! Nei, men her land bussen prøver du å lukeparkere, du har jenta mi. Forresten så har jeg en kompis som kan parkere i luka av de etterpå. Se på hun, da. En lite matplasser. Har du fått jobb, du, jenta mi? Har du ikke mannen som jobber, da? Du kan drølle, ja, gutter. Nei, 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 nei. Dere må trykke ordentlig til. Det er skikkelig dust med damer som jobber. Hør nå. Nå slutter han sikkert i morgen. Det er det drøyeste jeg har sett. Jeg sier som Ivar Hopp. Ikke er det damer, og ikke er det fotball. Vet du, skal jeg ta og fikse litt på den fotballen her, så han blir litt lettere å dempe. Jeg tror jeg begynner å skjønne poenget, altså. Ja. Takk skal du ha, Alex. Det har vært utrolig lærlig. Det er bare å trykke til skikkelig, så skjønner de hvor duster de er selv. Og husk, du kan le absolutt alle damer. Alex, sjekk, jeg er homo. Du kan ikke le av humor, altså. Oi. Kødda. Sjekk den dyste på veska.